Menneskelig atferd kan se uforutsigbar ut. What's up, loser? Uansett hvor hardt vi forsøker, vet vi ikke alltid hvem vi kan stole på. Okay, cool. Get you a good summertime board. I think we got you right here. Og hvem vi ikke kan stole på. Vi blir ofte overrasket eller skuffet over andres handlinger. Would you like to order now, ma'am? No, it's okay. Okay, let me know if I can help you with something. Okay. Har du ikke lyst til å vite på forhånd om noen kommer til å bli en ærlig medarbeider? Yo, can I get a hand real quick? Eller en pålitelig romkamerat? Hey, I thought you were gonna clean up today. Yeah, I'm totally still planning on it, I swear. Right. Eller en produktiv samarbeidspartner. It looks like you've got a deal. Excellent. Vel, i Scientology finnes det et verktøy du kan bruke til å forutse hvordan en person kommer til å oppføre seg. Det er en skala som viser omfanget av emosjonelle tilstander som alle opplever, den ene etter den andre. Disse forskjellige emosjonelle tilstandene kalles toner, og hver eneste person befinner seg i en av disse tonene til enhver tid. Hvis du for eksempel fikk veldig gode nyheter, Joanna, congratulations. You've got the promotion. Ville du kanskje være i tonen entusiasme. Men hvis du fikk noen veldig dårlige nyheter, som for eksempel om et dødsfall i familien, ville du falle ned til tonenivået sorg. It's my grandmother. Og akkurat som et plutselig tap kan gjøre at noen vil være i sorg en liten stund, kan for mange tap eller for mye smerte få noen til å falle ned til sorg og forbli der, kanskje i årevis. Og hun vil reagere på den måten overfor de fleste tingene i livet. Det er fordi hvert emosjonelle tonenivå har sitt eget unike atferdsmønster. For eksempel vil en person som er sint gjøre bestemte ting. Du kan forvente at han prøver å dominere folk ved å rope til dem og komme med ukvemsord. Don't you tell me what to do! I own you! I own this! På den andre siden kan du forvente at en person som er fryktsom vil oppføre seg helt annerledes. Så det finnes et kronisk tonenivå for hver person, og vedkommende vil stort sett oppføre seg som det tonenivået foreskriver. Hvis du derfor kan lære å gjenkjenne en persons tonenivå, vil du bli i stand til å forutsi atferden deres, og det omfatter alt mulig, fra måten de vil kommunisere på, get you a good summertime board. Yeah, summer. Til tingene de vil gjøre. Hey. Yo. For eksempel, busy day, dude? En person som kronisk kjeder seg Non-stop. Vil være skjødesløs. I thought you were gonna clean up today. Og uoppriktig om sannheten. Yeah, I'm totally still planning on it, I swear. Right. Og selv om de er for likegyldige til å være helt pålitelige, you know what I did do? Har de likevel i det minste en rimelig god verdi som venn. Got you some concert tickets for your date tonight. All right. Thank you. Hey, what the hell are you doing? En antagonistisk person vil vri på sannheten for å skade andre. Swing it all over the place, you're gonna hit somebody. Just put it down. De er fiendtlige og masende og kritiske. Not fair. Og verdien deres som venn er dårlig. Can you do anything right? Det farligste tonenivået av alle er skjult fiendtlighet. Well, I signed up for some fashion design classes. Really? Her er personen som smiler til deg, og så stikker kniven i ryggen din. I love you, sweetie, and I know that you have your own personal look. Konversasjonen deres er fylt med små spydigheter. Designers have to have a lot of talent, and not very many people make it. For de prøver i hemmelighet å opprøre deg, eller til og med ødelegge deg, uten at du er klar over det. Don't set your heart on it, okay? I don't want to see you get hurt. På bunnen av skalaen ligger tonenivået apati. I don't even know why we bothered building this thing. Han er den personen som snakker håpløst. No one's gonna use it anyhow. Om dårlige ting som de ikke kan gjøres noe med. I mean, everybody's happy just to get paid right now, right? Then what? På dette nivået er det så lite liv igjen i personen at vedkommende knapt har den aller mest nødvendige kontrollen over seg selv. For ikke å snakke om noen verdi som en venn, ektefelle eller ansatt. Where's Frank? Faktisk, hvis du ansatte en slik person i din virksomhet, ville han eller hun antageligvis ødelegge den gjennom forsømmelse og skjødesløshet. Som du kan se,
er hvem vi omgås ytterst viktig. Men hvis du kan identifisere en persons emosjonelle tone, kan du redusere eller eliminere risikoen i alle dine medmenneskelige forhold. I Scientology finnes det et kart som viser de forskjellige kjennetegnene til mennesker på disse nivåene, slik at du kan lære hvordan man nøyaktig kan forutsi hva en person på det nivået kommer til å gjøre. Det dekker mange forskjellige områder av atferd, fra en persons evne til å håndtere ansvar, til hvor sannferdig han eller hun kommer til å være, og hvilken metode vedkommende bruker til å håndtere andre. Du kan også lære hvordan du identifiserer en persons kroniske tonenivå. Det er ganske enkelt å se hva vedkommende gjør med øynene sine. Når du vet hvordan folk vil oppføre seg i enhver gitt situasjon, vil du alltid vite hvem dine venner er, hvem du bør omgås, og hvem du kan stole på. Med denne kunnskapen kan du skape forhold som vil hjelpe med å sikre din suksess og ditt velvære i alle dine bestrebelser.